clay. For jeg har tatt den før jeg må prøve det. Ja, det fikk jeg. Akkurat. Jeg tror vi tar alt når vi først holder på. Legger fortsatt litt. Det vet jeg ikke helt om jeg liker det. Men... så legger jeg ganske mye nå. Ja. Jeg tror vi starter. Eller... Der. Der var vi tilbake etter en liten leggperiode. Hallo. Ødelegger den boka. Jo. Ja, bare tar en del clay. Det er jo fint, for da kan vi få tak i bricks. Ja. Etterpå må vi gå bort og ta den grisen, så vi får litt bacon. Oi. Så, litt legg. Må ikke sjekke nå. Har det? Det var... Jeg kan ha på varm. Så vidt. Vi trenger jo ikke ha på hard. Jeg vet ikke når jeg har på hard. Her var det 2 griser. Så det blir 3 faktisk.